Hallo Løken, og hjertelig velkommen til en ny episode med Pokémon Infinite Fusion. Det har skjedd en del ting i det siste, og i forrige episode så har jeg faktisk reddet alle de arbeiderne i Silco, og Team Rocket har tatt over. Men så gjorde jeg noen endringer på teamet. Jeg har tjent opp alle mine Pokémon opp på level, på en viss level. Og så har det skjedd forandring i det siste. Blant annet så har vi... Så har jeg nå Armatops, det vil si at både DNA av Amurif og Caputo utvikler seg til hverandre. Altså begge to, begge DNA'en utvikler seg på level 40. Så jeg må ta ut et level om gangen da, for å utvikle seg til dette her, Armatops. Så ser jeg så utrolig kul denne her. Battle Armor is protected against critical hits. Ah, nice, hæ? Og så har jeg Gablay, den har jeg beholdet, ja. Men så har jeg, og så har jeg en... Den er kul! Gensor! Altså, DNA-et til Hunter har utviklet seg til en Gengar. Uten sånne Linko... Noe Pokemon bytte, da. Det er bra, det. Så den har fortsatt Overgrow Ability. Og så kan Petal Dance, Leaf Powder, Dream Eater og Sludge Bomb. Altså, den er utrolig kul, altså. Med gresskar på ryggen. Og så har jeg gjort noen endringer her. Jeg har Mulex. Ja, det er blandet mellom Muk og Snorlax. Altså, Muk har faktisk utviklet seg. Så, altså, jeg husker sikkert at... skal vi se. Hvis jeg bare kunne finne... Ja, hvis... Ok, jeg har kommet frem. Muk sin Grimes sin DNA utviklet seg til Muk. Og da er Magneton med seg da, men du ser også hvorfor jeg har diffuset dem, altså det ser ikke ut engang. Og så nå har jeg Mulex med meg. Jeg har også splittet Pikachu og Snorlax. Og så har jeg fuset Snorlax med Muk. Og så har jeg blitt til Mulex. Jeg har også beholden Black Sludge item da, slik at den kan heale seg. Thick Fat Ability, og så kan Giga Impact, Sludge Bomb, Mud Bomb og Belly Drum. Og så når det gjelder Pikachu derimot, så har jeg faktisk fuset den med Magneton. Så den har blitt etter Pikaton. Den har, ja ja. Take off Thunderbolt, Mirror Shot, Battle Sound og Electro Ball. Så det er hele elektrisk da, det er både elektrisk og soltype da. Så dette er det jeg har gjort i det siste. Og så har jeg tjent dem opp da. Da er det på tide å sette kursen... I kept you waiting, ha, I thought... ok. Ja vel, ja ja, blue ja. Han sender først Nidorjot. Nidorjot! Ja! Skal vi se, vi tar for oss Extra Century. Ja, det blir super effektiv, ja. Vi bare fortsetter. Skal vi se, jeg må gi en Noxslash Potion. Så nå har Nidorjot blitt forvirret, så da kjører vi på med Extra Century. Eller angriper seg selv. Ok, neste. Ja. Neste er Tauros. Da... Ja, da tar Pikaton da. Det er vanlig Tauros. Skal vi se, vi tar Mirror Shot. Ok. Ja, Gurney sin falt ned da, så det er veldig bra. Så da kommer vi til å bygge opp Mirror Shot flere ganger da, for å... forsøke på at den bommer hele tiden. Altså, ja, den treffer han likevel med... Ok. Ja. Ok, Mulex!
Din tur. Sludge Bomb. Den, ja. Den er Black, den holder Black Shirt, så den kan kurere seg selv, da. Electadoss. Electadoss? Jeg er veldig nysgjerrig, altså. Oh yes, the non! Det er Electabuzz og Gyarados! Ok, vi kjører på med Magnitude. Nei, den er vanntype også. Ok, Gensor! Vi bare får den til å sove først. Der, ja. Så er det Dream Eater. Jeg vet at den tar veldig mye damage, da. Skal jeg paddle dance? Ja, ja, det fungerer det også. Ok, neste er... Åja, vet du ikke hans? Synthesis? Den er basically det samme som healing, da, men Dream Eater kan også heale, da. Så jeg dropper Synthesis. Jeg synes at kombinasjonen med Sleep Powder og Dream Eater er veldig bra. Ok, Vermilion! Ok, ja, ja, ja. Og nå blir jeg forvirret. Nå bruker Rain Dance. Ok, kom igjen, Gensor. Der, ja! Det har ikke uttrykket seg helt enda, nå. Starbra! Ja, ja, ja. Jeg tror jeg har støttet på den før, da. Men vi knocket ut med en gang. Dang, you just keep getting stronger! Oh, so that's how it goes, eh? Here, let me heal your Pokemon. Come on, I'm coming along to help you take on the Rocket Boss. Yeah. Da har min andre Pokemon healet. Skal vi se, vi setter Pinka... Nei, Pikatun da på deg, sånn. Og ja, du følger til meg. My employees were just telling me that the machine that you kindly provided to us seems to have stopped working entirely after producing only 3 Master Balls. As I recall, the numbers you promised were much higher. Have you perhaps been lying to me about these capabilities? It was never designed to print such a sophisticated ball. I don't know what to do, tell you, Giovanni. It simply needs more time. Don't you dare condescend me. That was not part of the deal that we discussed. Do I need to remind you of what Team Rocket does to those who are not able to uphold the end of the bargain? Please, no, you just have to give it more time, that's all. Very well, but know that the consequences will be worse than you can imagine if somehow. Still, he's not able to meet our demands. Aye, aye. Boss, these kids don't just that just walk in here. Ah, Robin, so we meet again. The president and I are discussing a vital business proposition. Keep your nose out on the grown-up matters. Or experience a world of pain. Okay, jeg skal møte Giovanni igjen. Okay, han sender først Primarino og Rairos. Ai. Okay, skal vi se. Vi kjører på med Metal Sound. Okay, bygger... Ja, ja. Oi, Primarino har Poison Point, ja. Close Combat. Oi, sånn. Det er super effektiv, ja. Det er stort sett jordtyper man kan se her, så da... Oi. Armatops! Surf, jeg må i tilfell også need your Geot, men det tror ikke den blir sammen nå. Nå er det å bli forvirret. What?! Kan du slutte å bruke Close Combat? Jeg fikk ikke angripe den gang, jo! Jeg fikk ikke burde angripe! Ok, Gladblade, da. Icy Wind, jeg finner begge to. Bruker Wing Attack på Primarino. Der, ja. Og så bruker... Skal jeg se, Icy Wind. Gengar. Åh, det er Gengar Kangaskhan. Oi, oi, oi.
Skal vi se. Vi bruker Night Slash mot Genkan. Outrage. Bruker Thrash mot Ryros. Ja da. Stone Edge mot Nidorjiot. Er den ute. Send det til Electatas. Skal se, vi fortsatt bruker Night Slash mot Genkan. Genkan. Outrage. Nå blir jeg forvirret nå. Tenk deg å bruke Screech. For da faller det... Ja, ja. Jeg er ikke helt ute enda. Safeguard. Ja. Er det altså bruken? Ja, ja, ok. Da Genga bruker Max Potion. Vi må ta ut Ryros i scenen for da. Iron Head. Skal vi se. Uff. 50. Ja, vi fjerner Brick Break. Blizzard! Ok, vi kjører på med Iron Icy Wind. Sand Queen! Ok! Skal vi se, Blizzard på begge to! Earth Power! Nei! Vi kan Hydro Pump og Genkan. Skal se, da sender jeg ut Gensor. Kjører på med Petal Dance. Skal se, Petal Dance. Ja, det tar Genkan da, men det er Critical Hit også. Level 46. Nå bruker jeg Earth Power mot Electados. Skal se. Vi får bare bruke Petal Dance, det er uendelig. Ja, nå har han blitt forvirret nå. Bruker Earth Power mot Electados. Electados er ute. Sender du Tauros. Send Headbutt, ja. Sånn, ja. Og så Poison Point, ja. Og det er Nidoqueen's Inability. Vi slo deg, Giovanni. I lost again. Blast it all. You ruined our plans with Sylph. But T-Rock will never fall. It seems like this machine has already ran out its course anyway, despite what this liar of a chairman keeps saying. It's less than ideal, but these three master bolts that is already produced will be enough to achieve our ambitions. Robin, never forget all that. All Pokemon exist for Team Rocket. I must go, but I shall return. Well, Robin, I'm moving up and ahead. By checking my Pokedex, I'm starting to see what's strong and how they evolve. I'm going to the Pokemon League to boot out the Elite Four. I've become the world's most powerful trainer. You should probably go check out this cheesy gym next. Once you beat Sabrina, you'll be able to surf around the region to find better Pokemon. Anyway, that's what I do forever, you. Don't sweat it. Smell ya. Yeah. I'm gonna talk about it. Thank you for saving yourself. I will never forget to save us in our moment of peril. I have to thank you in some way, because I'm rich. I can give you anything. Help yourself to one of these rare Pokemon. Hæ? Det var en av de? Sigurita, Cyndaquil, Totodile. Det er starterne fra generasjon 2. La oss se. Da må jeg gjøre et... Nå må jeg ta et lett valg her. Ok, da har jeg tatt et valg. Det blir Totodile. Ja. I original, ja. Det er greit da. Da har jeg fått Totodile da. Team Rocket forced us to let them use our Pokeball fabrication equipment to mass produce Bashables from a blueprint they acquired. Thankfully, the machine jammed up and they were only able to be able to make a few of them. You should make sure to check our production room, as thanks for saving the company. I'll let you keep anything you find in there. The yellow teleport paid over there will take you where you need. Okay. Kan jeg bare gå over her, eller? Hva gjør det her, da? Team Rocket used his machine to make Master Balls. Thankfully, it could only make three of them. It was me who jammed up the machine. Team Rocket was forcing us to operate the machine to produce some kind of Super Pokeball. Yeah, that's a Master Ball now. Something I can't fault myself. This fourth Master Ball popped out of the machine just after Team Rocket left. We had no use for it here. It'd be more useful to you. Yeah, tusen takk. Da jeg ferdig her I Silph Co. Så da det bare for meg å kjøre på med fortsette videre, men det gjør vi I neste episode.
For nå kan vi faktisk bare kjempe mot den femte sjette gymmen. Mot Sabrina, som er ekspert på Psychic Types. Så, hvis jeg kjenner helt riktig, så Glamblade. Det er spøkelse og isype, så den kan Night Slash. Og så har jeg Gensor. Den kan Dream Eater, og ja, jeg kunne ha lært Slush Bomb. Nei. Den må prøve å read. Skal vi se her. TMs, skal vi se. Nei. Skal vi se. Hvor er det? Move Reminder! Ja, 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 det er hit jeg skal. Ja, skal vi se. Skal vi se. Gensor. Hva skal jeg lære igjen da? Vi har Shadow Punch. Skal vi se. Vi blander nedover her. Spike, Spite, Curse. Nightshade. Payback. Shadow Ball. Dark Pulse. Ja, vi kan lære det igjen, Shadow Ball. Da vil vi fjerne Slush Bomb. Det er også delvis spøkelsestype da, som har DNA til Gengar. Sånn, det var det. Og så er det... Har jeg noen Wonder Traits her, eller? Har jeg noen Wonder Trait tickets igjen? Ja, jeg har 5, ja. Ok, da tror jeg vi gjør en Wonder Trait før vi avslutter her for i dag. Ok, jeg må... Skal vi se. Skal vi se, da må vi bare... Skal vi se, Organize. Skal vi se... Her har vi Toto der på level 25. Jeg må bare sjekke. Jeg skal ikke gi den bort, da. Skal vi se... Torrent ability, gentle nature, a torrent ability, bite, scary face, ice bang of flail. Kult. Men jeg tenkte, ja, her har vi Rattata. Det er også en blanding mellom Rattata og Raticate. Så er Rattata i Raticate sin kropp, sin, skal vi se. Skal vi se, vi tar med den vi. Det er den jeg fanget, jeg trodde det var en shiny, men så er det ikke det. Da jeg var ute og tjente mine Pokémon. Så da støtte jeg bort til Rattata, som er også, som jeg trodde var en shiny, men det er ikke det. Da gjør vi en Wonder Trade. Skal vi se. Ha det bra, Rattata. La oss se hva jeg får da, tilbake da. Sonic. Lamper! Ah, det er Lantern og Wooper! Jeg har kalt på Sonic! La oss ha titt på det. La oss ha ta en tipp. Det er Lamper. Det er vann- og jordtype. Også Hey Hasty Nature. Ja, skal vi se. Volt Absorb. Restores HP with hit by Electric Time Move. Slam, Confuse Ray, Mud Bomba, Bubble Beam. Nei, kult! Ja, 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 den er ikke så verst, den er ikke så verst. La oss bare over, la oss sette den opp til PC-en, så... Skal vi se. Sånn. Ja. Da tør vi unna her, folkens, og tusen takk for at du så på denne episoden med Pokémon Infinite Fusion. Trykk en like på videoen, abonner hvis du er ny, og så ses vi til en annen video. Ha det bra, folkens!